Sega på ingen annen sal, så spiller vi på Lagerland Arena først på onsdag. Men andre om, Gjøvikstad møter Storhamar, på Sjøvatten så møter Molde Elit. Men aller først altså Sega I første divisjon. Gjøvik HK, Sjøvatten, Storhamar, Brede. Thank you.
Skåringen gjør det på 14. Og Maria Befri. Go!
Du passer ut til 9 minutter, gjør vi før 10 ned. Først for Martina Korkovic. Kommer Martina Bekkerud. Her er å stenge deg for meg, det er gøy. Foran, det står Gjøvik 4, Sjallon 5.
fjerde ordinarie nummer 7, Martina Kurkovic. Ungdommens andre timeout over, og det skjedde fint lite på målgavla, siden forrige timeout. Gjør ikke at det scoring, og det vil det står 5. Jeg spilte det i 17 minutter. Thank you.
prezencja na skorynie Pawła Żołnierza z tyłu budżetu. Dziękuję. Bonsoir, il y a des femmes qui ont touché pour toi, mais tu en vois pas. Thank you.
For den første natten, nå skal vi trene seg den tredje beste håndelsen. Da det plakket to, hvertfall. Gå til. Thank you.
20 sekunder av första gången. Thank you.
Rinebekkledninga også i alle land spilte en strålende første gang i en stormakt. Til kast til Sjavon Lund. Ny flott oppretning av Line Bekkeløp. Det blir 7 meter av det. Julie Dygaard prøver seg fra 7 meter mot Jørgens Mannheim. Og det blir scoring for Sjålund på spillet 3, Julie Dygaard, på kampens faktisk første 7. kamp, som på 11. Yeah.
700 kas. Seyir sanatında Tuğla Düşürük Fesli'nin bayağı ekstremliğine dolayıca. Og gjøre det til vår vakt innover med han Edvard Jorg. Prøver seg å skjønne til fra Jorgen i går. Jorgen i går får en plass i 2-7 meter, men det er så 8. som er inn. Og da Charlotte Lund snudd Jørgens tomårsdelelse til egen tomårsdelelse, 12-14. Neste hjemmelag vi ser, søndag 24. på 24.
Charlotte spiller også ena på onsdag mot Molde Elite. 5-1 over, vi har spilt under hatt av 11 minutter. Bortlaget 4 mål foran, 12-16. Yeah.
Yeah.
Neyin dolduğunu da sağlıklı bir sürü Yeah.
Men har du en forklar? Thank you.
Sjønne plass til Erik. Selvfølgelig der Martina. Korrupsjonsskapet ser fra sjønne til Kamos Manus Pedersen. Der var det ikke. 26 Ida Granvin Enger Børsen fra Sjøbetter. Ja, denne skåring på Sjøbetter for Jøvik 26 Ida Granvin. For vi inn i kampens aller siste spillerløp.